up for your rights. Get up, stand up. Don't forget to fight. Jævlig tidlig om morgenen, 2. juli 78. Etter en natt med litt for mye reggae music, kommer jeg hjem til stengt dør. Må finne fram stegene og klatre inn takluka og ned på dasslokket på den lille trange dassen i annen etasje. Kjerringa har låst alle dører og stengt seg selv inne på soverommet. Ned i gangen ligger alle Bob Marley-skivene mine. Alle er tatt ut av coveret, alle er knust. Kjerringa er dødssur, og alle Bob Marley-skivene mine ser ut som de har slått i stykker med slegge. Jævla drittkjerring. Jævla megge. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Den store Rastafari-helten og det etiopiske overhodet Haile Selassie var i Horten i 50-åra. Den kongelige norske marine skulle hjelpe Etiopia med å bygge ut sitt sjøforsvar. Horten var marinebyen, og Haile Selassie kjørte gjennom Hortens gater i åpen bil og ble servert stor kongelig middag på det sjømilitære samfunn. Fatteren hadde vunnet krigen mot Tyskland og var fortsatt i marinen. En dag kom fatteren hjem og sa at vi kanskje skulle flytte til Addis Abeba. Det ble ikke noe Etiopia for oss, men Haile Selassie og Bob Marley and the Wailers kom til Horten, og det var kanskje like greit. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. 2. juli 78 er det nedslitte fotballanlegget i Lystlunden, universets sentrum. Gamle hippier og reggae-freaks har overtatt vår lille søvnige by. Det er hår, skjegg, dreadlocks og unge barbeinte jenter på alle gatehjørner. Ved dypvannskaia ligger det 2 losseklare stålbåter fra Kingston, Jamaica. 2 flagg i gult, grønt og rødt vaier stolt i vinden, og dypvannskaia okkuperes av 2 meter høye Jamaica-negere på jakt etter reggae-music. I byens frodige park Lystlund er det gitarer, trommer, vakker ungdom og hjemmerullede sigaretter så langt øyet rekker. Bob Marley er i Horten for å forhekse oss med sine magiske rytmer. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't forget to fight. Som gammel hippie, reggae-freak og nyfrelst kommunist er jeg tidlig inne på det nedslitte fotballanlegget med mitt lange røde skjegg og mine ville krøller. Setter opp digre telt og de rigger opp salgsbod. Den lokale oktoberbutikken er åpen, og fallbyr kapitalen er Marx og imperialismen alene. Den revolusjonære dagsavisa Klassekampen og antikapitalistiske LP-plater med Hulaban-Dulaban, Blå toget, Røde mor, Dømmelspellemannslag og kråker i lufta med frost fra Horten. Verdensrevolusjonen er godt i gang, og Robert Nesta Marley fra bakgaten i Kingston, Jamaica har definitivt valgt side til fordel for jordas undertrykte. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up.
Nedslitte fotballanlegget er tettpakka Bob Marley lookalikes og langbeinte jenter i luftige gevanter. Her hvor vi så den første norske italienske fotballproffen Per Bredesen slå sine presise crosspasninger. Og her hvor jeg så Bjørn Oddmund Andersen rase hjulbeint opp langs høyresida og slå sin innoverskrudde pasninger rett på godfoten til en alltid like treffsikre skåringsmaskin Tippen Dørum. Her vil en fotballgalle Bob Marley, som elsker å spare barbeint fotball med sine små sønner, helt sikkert spille som i sin egen bakgård. Inni huet sender han en lur gjennombruddspasning, og reggae-kongen imponerer med et praktfullt mottak og skårer den avgjørende golden i VM-finalen mellom Jamaica og Argentina og bæres på gullstol av The Wailers. Og inni huet drikker jeg champagne av VM-pokalen og spiller barbeint fotball med Bob Marleys sønner. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Horten kan ikke by på Jamaica-sol og steikende varme. Det regner i Lystlund, men ikke i våre hjerter. Ingen står i kø for å kjøpe kapitalen mat, eller kråker i lufta med frost. Og den mobile oktoberbutikken setter ingen salgsrekord. Men det gamle hippieskjegget mitt blaffer i revyen, og alle smiler til alle, og alle røyker hjemmerullede sigaretter. Vi er ikke lenger i lille Horten. Vi er midt inne i hjertet av Jamaica. Vi er alle 2 meter høye Jamaica-negere med rastafletter nedover ryggen. Og alle jentene er sjokoladebrune og nesten nakne. Alle danser med alle. Og i himmelen sitter Haile Selassie i sin fineste marineuniform og røyker diger sigar. Det lukter søtt av den fineste Jamaica-tobakk. Og på scenen kommer endelig Bob Marley and the Wailers til syne midt inn i en skog av trommer og nystemte gitarer. Og alle slutter å danse, og det ble helt dønn stille. Og det eneste vi hører er det lette sommerregnet og Bob Marleys hjerte som slår sine rytmiske slag dypt inn i suset fra de enorme høyttalerkassene. Og vi ser Bob Marley kaste huet og Rastafari-flettene bakover. Og vi ser Bob Marley slå den første akkorden. Og vi kjenner at gressteppet begynner å bevege seg. Og de gode vibrasjonene brer seg til hele kroppen. Og gressteppet med den digre scenen og den ekstatiske lykkelige festivalungdommen driver seg sakte løs på bakken og tar oss med gjennom den digre trekeråden i Lystlund og ut over Oslofjorden. Langt under oss forsvinner Lystlund og Horten og det sørlige Norge. Endelig flyr vi av gårde på Bob Marleys magiske teppe. Get up.